Det var bra. Første inntrykket mitt av skolen egentlig at det var noe nytt. Det var noe annerledes enn vanlig skole. At det var veldig bra beliggenhet. Det ligger rett ved vannet og havet, så det liksom mye hav og vann. Ellers så folk virka vennlige og hyggelige. At det veldig fin utsikt her. Det veldig vakre omgivelser. Det var første inntrykket jeg fikk. Nei, dette en fantastisk skole, jeg må virkelig si. Det koselige lærere og elever, og jeg hele som plommenjeger, jeg også. Ja. Veldig bra, veldig idyllisk. Veldig mange fine jenter, ja. Veldig fine jenter. Første inntrykket mitt av skolen. Det vel at det en bra skole, tenker jeg. Ja. Veldig bra. Har fin utsikt og veldig fin skole. Fint bygg. Ja. Ja, alt fint. Alt fint. Veldig bra. Spiller kort. Det jeg liker best på skolen. Det vel å vaske, tenker jeg. Vaske jævlig gøy, faktisk. Jeg har aldri vasket før, så det en stor erfaring med å vaske. Og kose seg med det resten av skolen. Folk her, alle kjempekoselige og innstillt på å få nye venner. Det må være rett og slett bare å være sosial. Det veldig enkelt å være sosial på denne skolen her. Spille volleyball, spille kort, se film, ja. Det jeg liker best med folkeskolen, det film når vi filmer da. Siden jeg går i filmlinja, ja, så jobber vi da der og da praksis, og så lærer vi teorien. Jeg liker veldig godt den gode holdningene til lærerne, med sånn avslappet. Jeg synes lærerne var veldig morsomme. Jeg synes det veldig mange hyggelige mennesker her. Ja. Nei, der det sosiale da, vi er med folk og aktiviteter på kvelden og ja, møte nye kulturer og folk og ja. Ja. Det som best vel filmlinja er veldig bra, det liker jeg veldig godt. Og at du kan se masse bra filmer. Maden er maden er kjempegod. Makan til mat. Helt grei, bortsett fra på tirsdager og torsdager når det fisk. Da pleier jeg å lage mat selv. Maten god. Ja. Dritbra. Ja, maten helt fantastisk. Det variert fra før dag, og ble jo overrasket før dag. Det en annen lag som ikke variert. Hvem fisken da? Fisken, den jeg litt forsiktig i det enda, men det en positiv vri på hverdagen. Yeah.